V75 lørdag, gulljackpot på Bjerke, hvor Momarken-trener Jenny Tygesen har to hester i V75-4. En fantome har sett fantastisk ut etter at han kom tilbake etter helseproblemer. Hva sier dere fra stallen? Nei, altså det var jo en halsoperasjon som skulle fikse hele hesten, så det har jo vært egentlig litt sånn eventyraktig etterpå. Så man lurer jo på når det skal ta slutt, men det ser ikke ut som det... Altså, når jeg kjørte med han her oppe på mandag, så hadde han lyst til å eksplodere. Han fikk ikke løpe så fort han ville, så han er kjempefin, altså. Hvor godt er det å vite, foran en V75-runde som det her? Nei, man slipper å gå med hevet skuldre, i hvert fall. Så. Så nei, det ser bare veldig bra ut, og løpet er fint, og første spor, han er kjemperask ut, og... Ja, jeg ser jo at det er noen gode hester imot, men det skal jammen være gode, skal de klare å gå på utsida nå. En av de som han skal møte, det er stallkompis Syv Lattis. Hva føler du om han, føler du rundt han for dagen? Sist han kom ut etter behandling og pause, så var han ganske bra, og nå har vi fikset han opp litt, og kjørte vel kanskje litt for lenge før vi skjønte at han ikke var i orden, så den får jeg ta på min kappe, og så får vi skjerpe oss litt. Men ja, nei, han ser fin ut og har egentlig hatt det litt lett, så jeg er litt usikker på hvor han står, men... Ja, sånn på maks og i feilfri utgave, så kan han kanskje snuse på en trippel. Men sånn som jeg forstår deg nå, så er du veldig spent på en fantome. Ja, jeg er egentlig ikke så spent. Jeg er ganske trygg. På at han kommer til å levere solid, for å si det sånn? Ja, det virker sånn. Er det noe utstyrsmessig annet, annerledes planlagt enn sånn som det har vært på hestene, sånn som vi har sett i det siste? Nei, altså når det gjelder på fantome så har vi flere gir å gå på, men jeg ser ingen grunn til å forandre på noe så lenge det går fort nok. Så ja, lettest går som man pleier. Du reiser til Bjerke med store seiersambisjoner med fantome? Ja, altså jeg pleier ikke å være så kjeppig jeg også, men jeg må jo nesten si det at jeg har tro på det når jeg har tro på det da.